Klopp snakker om Mané-episoden og helgens møte med West Bromwich. Her pausepraten, fredag 14. mai ved Mari Lunde. I går var vi vitne til en forrykende fotballkamp på Old Trafford, hvor Liverpool viste gamle takter. Jørgen Klopps menn vant 4-2 over Manchester United. Dette ble Klopps første seier over United på bortebane, og det var naturligvis en strålende fornøyd manager som møtte pressen etter kampen. Great, great fight, good game, intense, how derby should be, and our first, since I'm at Liverpool, the first win at Old Trafford, good timing, I would say. We needed it, obviously. We fought hard for it, we deserved it. Det skapte mye oppstyr etter kampen, da Sadio Mané nektet å ta Klopp i hånden etter seieren. Senegaleseren var skuffet over å ha måttet starte kampen på benken, og innhoppet etter 74 minutter var ikke plaster på såret. Klopp snakket om situasjonen på dagens pressekonferanse. Jeg kan ikke gjøre en større story av det som det er. Vi har football is an emotional game, and everybody expects from us that we control our emotions always. And that doesn't work out always. That's the case. Happened to me as a player, happened to other players when I was their coach. So we had so far no real chance to talk about, but we will. And there will be nothing be left. Everything will be fine. It's a thing. Do you want to happen? These things happening? No. But it's not the first time in my life. And I'm afraid to say it will probably not be the last time. So, that's it. Liverpool får ikke tid til å hvile etter seieren. På søndag møter de West Bromwich på The Hawthorns. Sam Allardyce sine menn har allerede rykket ned, men det kan likevel bli en utfordring. West Brom klarte 1-1 på Anfield i romhjulen i det som var Sam Allardyce sin andre kamp som West Brom-manager. West Bromwich er faktisk ubeseiret på de fire siste kampene mot Liverpool. De røde står nemlig bokført med ett tap og tre uavgjorte resultater på disse fire kampene. Det er også verdt å merke seg at The Baggies bare har tapt en av sine siste 7 hjemmekamper. Dette sa Klopp om helgens motstander. Yeah, our last three games are really tough from different points of view because yes, exactly. I really have to say what Sam did again at West Brom was deserves all respect because they were really in it. I didn't look for a while like that, but then not only that they got points, okay, not enough now, we have to say that as well, but the way they played was completely different. It brought brilliant signings in, how he always does, and so they were really good, and now the when they fought for the league, and I know, and I was in situations like that when all the pressure is off because it's now decided they will not stay in the league, then that can give you good feelings, let me say like this, to express yourself and just play football, and that can lead to everything. So we have to be really, really focused, prepared, and strong to make our things happen. And to our side, it's a tricky one. Tilbake til United-kampen. Liverpool-supporterne var før kampen ganske irriterte over at Premier League hadde satt opp to dommere fra Manchester som henholdsvis hoveddommer og VAR-dommer i en kamp mellom Manchester United og Liverpool. Og en snau halvtime ut i kampen på Old Trafford sto duoen Anthony Taylor og Paul Tierney slett ikke høyt i kurs på Merseyside. Taylor hadde gitt Liverpool det som så ut som et helt korrekt straffespark for en vill takling fra Eric Bailly på Nat Phillips. Manchester United-stopperen sneiet så vidt ballen før han traff Liverpool-stopperen hardt midt på leggen, og Taylor pekte umiddelbart på 11-metersmerket. Det var da Tierney i VAR-bobla i Stockley Park grep inn. Tidligere toppdommer Svein-Erik Edvardsen er klinkende klar på at Taylor aldri burde ha omgjort sin opprinnelige beslutning. Liverpool og Manchester United hadde planlagt å spille to treningskamper mot hverandre på hjemlig grunn i sommer på grunn av reiserestriksjonene som koronapandemien fører med seg. Men etter de massive demonstrasjonene mot Glazer-familien denne måneden, ser klubben ut til å droppe disse planene. The Mirror melder at planleggingen av en kamp på Old Trafford den 29. juli var kommet langt, og man ønsket å spille for fulle tribuner. Begge klubbene frykter nye demonstrasjoner i forbindelse med en treningskamp på Old Trafford, og derfor ser det ut som at planene blir vraket. Du har lyttet til pausepraten «Det siste døgnet med Liverpool» fra Liverpool Supporterklubb Norge. For flere Liverpool-nyheter kan du besøke liverpool.no.